Velkommen til en ny dag her i New York, og ikke bare er det en ny dag, det er også den siste dagen i denne byen før vi reiser videre, og da skal vi til nye spennende steder, så glem ikke å klikke på knappen her nede, abonner for å få med deg resten av vår tur her i Amerika. Hvor er vi nå, Tom? Ja, nå er vi med The Vessel. Det er like ved Hudson River. Ja, det er en nydelig plass. Det er ganske moderne, ser jeg. Skyskraperne her stikker jo skyhøyt, og det er jo et yndig motiv for det vi har bak oss. Det er ikke så aller verst. Og i dag så skal vi også ta dere med på litt andre transportløsninger. Vi må si at i forrige episode var vi litt slappe med å teste ut ting og tang. Vi hadde det litt for gøy med å oppleve byen, men i dag skal vi virkelig ut og prøve hva New York kan tilby deg av ulike transportløsninger. Ja, det er en fin intro. Nå står vi inne i The Vessel, eller The Petter Vessel, som jeg liker å kalle det. Ja, det er jo som å komme ombord i danskefeie, dette. Vi hadde jo tenkt å stå på toppen, enten med heis eller trapper, men de slipper oss ikke opp. Nei. Vi får lov å stå her inne i midten og ta noen selfies, så må vi ut igjen. Ja. Hvorfor vet jeg ikke, men ok. Sånn Jeg er vel redd for at det skal være ekstra mye smitte på toppen. Ja, det er så frisk luft, så det kan jo bære mye lenger med smitte. Og i dag så har jo Norge, altså i dag når vi filmer dette her, så har Norge sluppet opp alle restriksjoner. Og her går vi fortsatt med munnbind og til og med restriksjoner på uteaktiviteter i New York. Litt spesielt, men det er den verden vi lever i. Og så en annen ting vi opplever her nede, det er jo det at vi må vise koronapass med legitimasjon med bilde. Hvert sted, utested, restaurant, show vi besøker. Men vi går videre. Det ligger noe spennende litt rett der borte i gata. Da skal vi rusle opp på The High Line, og det ligger bare et steinkast fra God dag, The Vessel. Og dette her er jo da en gammel, nedlagt overgrunnsbane, ikke T-bane, men underground, overground. Og så er det jo også transporthistorie i dette her. Det ser ut som at vi er helt i enden av High Line akkurat nå. Her nede så ser vi gamle spor, og det ligger litt ting og tang. Det er faktisk artig. Her ser vi gamle penser og spor og litt forskjellig. Og så har vi da et togdepot nede til høyre. Det er nok ikke sammenhengende med det her, men det er artig å se litt gammelt historikk på jernbane her i byen. Vi har faktisk planer om å åpne denne gamle uoppusset delen i sommer. Du vil lese litt da, hva det står her om det hele. Det begynte i 1840. Begynte det med tog her oppe. Det er jo helt utrolig. Og her ser vi jo bildet av at det har gått faktisk vanlig godstog her oppe. Så det er ikke bare vært et trikkespor, det har faktisk vært et ordentlig togspor. Det er litt stilig. Dette her er jo første gang jeg er i denne delen av New York, så dette her er helt nytt for meg også. Stilig. Ja, det var gøy. Og så var det deilig å gå her, det var litt sånn mykt underlag. Og det er jo litt sånn når vi kommer på en jernbanestasjon eller en bussterminal, så blir det litt sånn lekegrunn for oss. Og nå får vi leke litt med jernbanehistorie. Ja. Det er jo en utrolig opplevelse å gå her oppe og gå på de gamle skinnene. Vi har jo sett ganske mange amerikanske filmer hvor du har T-banen som går over grunnen. Og her går vi faktisk midt imellom skinnegangene. Så du må bare være klar over at jeg kan komme et tog når som helst, Magne. Jeg synes det er kult at de klarer å bevare det sånn som de gjør på den måten her. Altså, her har vi originale skinner liggende midt i sporet hvor alle kan gå. Jeg elsker den der bevaringen av gammel historie. Jeg synes det her er helt fantastisk løsning å gjøre det på. Ja. Normalt sett så vil det nok ha vært litt snø i lufta og kanskje fra 0 til -10 grader her. Her har vi en gammel sporpens eller et eller annet som ligger på plass. Dette her er jo en fantastisk... Man trenger ikke teknisk museum. Kom bare og gå på The High Line, så får du oppleve både historie og et kulturminne på samme tid. Og så er det gratis. Ei. Der gikk det galt. Fant vi oss en liten buss da? Ja, og dette her må jo være en av de eldre. Nei, vi skal ut og prøve å finne en bussterminal for å komme oss litt på tur. Så får vi se hva vi finner og hvor vi ender. Det vet vi ikke. Nei, det er jo det som er spennende. Det er det vi skal bruke dagen til i dag. Det er egentlig bare å gå rundt og så, hoppe på en buss, se hvor vi havner, ta neste og så videre. Det er riktig. Og så liker jeg det gamle systemet her. Ding, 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 ding. Artig.
Sesam lukk deg opp. Litt artig system, for man trykker bare på døra, og så kommer man seg ut. Det er veldig greit. Det er helt fint. Nå er målet vårt å reise med en sånn her type buss, og vi har ikke helt skjønt hvordan vi kan ta dem og hvordan vi kommer på dem. Vi spurte på en bussterminal, og vi fikk bare beskjed om at hopp on, hopp off buss, bla bla bla. Nei, det er ikke det vi skal ha. Vi vil kjøre vanlig bybuss lokalt, men folk skjønner ikke det. Så nå må vi selv finne ut av hvordan i all verden vi kommer oss inn på de bussene her. Kollektivtransporten generelt her i New York er som å spille lotto. Det er ikke rart det er mye bil i gatene. Ja. Det er jo noe som Amerika er kjent for, at folk privatbiler veldig mye her. Da er vi ombord. Ja. Vi klarte oss. Ja, bussen kom egentlig ikke så mange minutter forsinket. Nei, den var ganske greit på tiden faktisk. Ja. Det var vanskelig å få plass i bussen da. Ja, for her var det fullt. Ja. Jeg stod og sa det når vi ventet på bussen, at jeg tror det blir folksomt ombord, for jeg har ikke sett én sånn her buss som har mer enn 2-3 passasjerer ombord på hele reisen. Og nå er det altså bare vi her. Det er bare oss. Og vi skal på lang tur. En time. Altså, vi har sånn et lokal busskort for 7 dager. Og jeg var jo litt spent på om dette her virker, men det gjør det. Nei, men det skal bli spennende. Vi skal oppdatere dere underveis på turen. Vi kjører nå en litt eldre bussmodell. Dere så jo den på utsiden der. Men det er umulig å si om den er ny eller gammel eller ikke, for at de er jo helt like alle sammen, bussene her. Bare litt andre frontlykter. Og innvendig er det jo egentlig ganske greit. Det er faktisk dobbel USB-kabel per sete. Du har leselys, luftlyser, kun framdør, ikke noe midtdør, ikke noe bakdør, men du har en handicap-dør på midten. Ja, og du vet jo hvorfor man bare har fremdør i Amerika. Det har jeg kanskje nevnt tidligere, men det er jo fordi at som sjåfør så er du forpliktet til å si «watch your step». Og det er der jeg får litt vondt. Så det blir det du skal si fremover nå når du er ute og kjører buss i Norge, Magne? Men jeg prater jo norsk, ja, watch your step. Har du kjøpt deg noe godt, da? Ja. Jeg fant en sånn Donkey Donut, som vi faktisk har i Norge også, men de er faktisk en smule større i Norge, synes jeg, disse her. Men de er forferdelig mye bedre her. Ja, det er vi enige. Å, ikke ta mine. Den var ikke like fin som den skulle være. Nei. Men sikkert like god. Nå skal vi kose oss. Glem ikke å feste setebeltet. Nei, det må vi huske. De har bare glemt å montere de. Å, jeg var god. Nå er vi på vei over til Queens, og vi kjører nå på Queensboro Bridge. Den er jo kjent fra sangen til Kongen av Queens-serien. Men det er forferdelig dårlig underlag på den broa her. Det rister i stykker hele bussen. Og det er en kunst å sitte helt stille i setet uten å hoppe av setet nesten. Nå begynner vi å komme ut i Suburbans. Nå er vi jo ikke så langt ifra målet vårt. Nei. Så, og her først fant vi bussfiler. Så nå sniker vi oss forbi all trafikken. Og så er det manuell opplesning her fortsatt. Det liker jeg. Jeg hører ikke hva hun sier, men det er fortsatt manuelt og hyggelig. Hva synes du om turen så langt? Det har vært veldig grei. Det er godt å sitte i noen myke seter, for på det der T-banesystemet inne i sentrum så er det jo bare plastikk. Så når vi skal sitte sånn en times tid sånn som vi gjør nå, så er det godt å sitte behagelig. Men det er jo en veldig simpel buss da. Det er jo ingenting her. Ja, jeg vet ikke hva hun sa. Jeg vet ikke hva hun sa. Et eller annet Avenue, så sa hun, skal du ha lunsj? Ja, det skal lunsj. Det trenger vi. Og det passer. Ja, det skal vi faktisk. Ja, vi må ha litt lunsj. All right, thank you. Nei, altså nå har vi kommet ut i et veldig fint område, ser det ut som. Ja, det her er litt kontrast til det vi har gjort de siste dagene når vi har gått i Manhattan. Her er jo husene ca. 2 etasjer høye. Og det er ganske flatt område, men relativt lite mennesker. Da har vi bestilt inn mat for 6 personer, og vi er 2. Ja. Vi har fått inn en suppe, vi har bestilt sushi og noe chicken teriyaki-greier. Japansk restaurant her ute. Dette kan bli godt. Jeg tror det. Dette her visste vi ikke at vi hadde lyst på før vi kom inn. Dette her kan jo bare bli en suksess. Kan bare gå en vei, og det er opp. Ja, hvis vi sammenligner oss med det vi spiste i går. Vi bestilte noe duck på en kinarestaurant i Chinatown. Og det er noe av det dårligste jeg har fått servert i mitt liv. Ja, det var tørt, og det var akkurat som de bare hadde tatt et dyr og hakket opp i små biter og servert. Så vi har jo ikke akkurat all verdens tid da.
For her går bussen bare tilbake hver time. Ja, faktisk. Vi er i New York, og det går bare en gang i timen med bussen. Utrolig. Dette må du smake. Dette her ser absolutt lovende ut. Og dette her er det jo ingen andre som tenker på å gjøre. Sette seg på en buss, dra litt utenfor byen og se hva du kan finne. Den matopplevelsen her, den kan vi ta med oss, ta med notatbøkene. Det vi har spist i New York til nå har ikke vært imponerende, har ikke vært godt. Men å ta bussen litt utenfor, komme litt i de lokale områdene, der finner du skattene. Det er lenge siden jeg har spist så god sushi. Og vips, så var vi tilbake i New York. Bussen vår står bak der, og det var samme dama som kjørte oss både frem og tilbake. Ja. Og vet du hva? Vi sneik på bussen ut dit, vi. Ja, det fikk vi høre når vi skulle tilbake igjen. For vi prøvde å snike det altså, men da sa du, dere kjørte gratis i stad. Nå må dere være så god å betale. Vi visste ikke om det da til vårt forsvar. Vi kjøpte jo ukesbillett som skulle dekke all transport her i byen. Ja. Og så viser det seg det at den dekker ikke ekspresslinjer. Og det var det vi kjørte nå. Men må jo si det at det var jo en artig opplevelse å reise med i bussen her. Det er jo ubrukelige bygg sånn sett, for de har jo en svingradius på ca. 178 meter. Altså, vi skulle rundt et hjørne i stad. Det er jo 90 graders hjørner her. Og vi klarte ikke svingen, så vi måtte vente til trafikken kjørte ut av det grønne lyset. Så det er et eller annet komplett ubrukelig med den lange akselavstanden. Og hva var det med bussbilene? Ja, nei, der sto jo bilene parkert. Ikke bare sånn for at de skal inn på butikken, men de sto permanent parkert. Men nå skal vi kjøre noe som ikke har hverken bussfil, eller parkerte biler, eller dårlig svingradius. Eller gummihjul. Eller gummihjul. Vi skal henge i løse luften. Følg med! Roosevelt Island Tramway. Da skal vi altså ut og kjøre noe som henger i lufta, og den er på vei inn nå, så vi går opp og ser om vi rekker den her. Ja. Det var ganske mye folk ombord, så jeg vet ikke hva vi kan filme eller ikke, men vi tar oss en tur over. Så skal vi dra og kjøre Cable Car in New York. Ja, altså ikke gå oppover, men gå bortover. Ja, vi skal ikke på afterski i Alpene. Vi skal på en øy. Og jeg tror ikke den er øde heller. Det er ikke noen øde øy, og det er ikke afterski. Alt er feil her. Ja. Skal vi bare komme oss inn her? Ja. Åh, varmelamper. Ok, neste er om 5 minutter, så det betyr at vi må bare vente. Dette her er jo en kollektivtransportløsning som vi ikke ser veldig ofte i Europa. Har vi det i det hele tatt? Ja, vi har det i Barcelona for eksempel. Ja, det har vi, ja. Ja. Det er kult. Ja. Det er kult. Så- Vi har opplevd dette her i Sør-Amerika. Der har jeg kjørt cable cars hvor det har vært en daglig operasjon av på en måte kollektivtrafikken. Men kult at det også finnes her i New York. Og det har vel snakket om å bygge noe slikt i Norge? Det er en spektakulær måte, og de har jo snakket om det både i Bjørvika og litt andre steder, så hvem vet, kanskje vi får det i Oslo også. Kanskje. Og så er det så greit. Du kan bruke samme billetten her som på bussen din. Og det gjør jo alt så mye enklere, så selv om det er sikkert en turistattraksjon. No mask on your face, your big disgrace, spreading your germs all over the place. Nå har ikke vi flytt noe drone enda i New York, men dette her er det nærmeste vi kommer. Det nærmeste, og det er den mest lydløse transportløsningen vi har hatt til nå. Og det vi har gjort frem til nå har vært ganske støyfullt. Ja, spesielt T-banen her er ekstremt støyfull. Ja. Ja, nå er vi over. Det tok vel ca. 7 minutter. En veldig effektiv metode. Hvis det blir for fullt da, på banen sånn som det ble nå, så er det bare 5 minutter neste går. Så det er vel bare 5 minutter da, over. Noe sånt. Og nå skal vi ut og gå en liten tur opp til en Subway, og så tilbake igjen til Manhattan. Deilig. Og så er det siste kvelden vår, så det er ikke lenge før vi skal avslutte vårt opphold her i New York. Altså noen minimus jeg ikke hadde giftet meg med. Der er det russetid. Den er kommet til Manhattan. Her er altså... Det er tydelig at det er en annen dag nå enn da vi kom hit. Da vi kom på onsdag var det ikke et menneske her. Nå er det full fest. Lørdag. Vi har kommet til veis ende i New York, men det betyr ikke at reisen var over. Vi skal ut på nye eventyr, og nå skal vi til en helt annen plass. Og dere skal få oppleve helt nye eventyr.
Hva vil du si om New York? Nei, altså den kontrasten ifra å være her sist for 7 år siden til i dag. Ja, vi merker at det er lørdag. Alle står og poserer foran kameraer, og alt er bare helt kaos her ute. Det er en magisk opplevelse. Ja, det er et kultursjokk, rett og slett, for oss som har vært innelåst i 2 år. Å stå her i den folkemengden her, det er helt sinnssykt å oppleve. Masse karakterer, masse fotografer, masse modeller. Altså, vi er i en filmscene, rett og slett. Ja, og nå pakker vi kofferten, hopper vi på et fly, så ser vi hvor vi lander hen. Og glem ikke å abonnere på kanalen. Tusen takk for at du har fulgt oss her i New York. Så ses vi snart på en ny destinasjon. Følg med.